Seks skandaler I politikken, det jo ganske få av de, men vi vant med griseprat på luften, for vi har lov til å gjøre det, vi jo radiopratere. Og så går vi jo pulet hele tiden. Men griseprat I politikken, det kan få ha medfart, eller hva, Anders? Det kan virkelig få ha en medfart. Og denne gangen så går det faktisk utover godeste fylkesråd, fylkesrådsleder, I Nordland fylkeskommune Odd Eriksen som kan tidlig næringsminister. Ja, mange år I stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet, tidligere næringsminister, og så kjent for at han ble helt på såkalt Cato Air incidenten I 2004 når en mann gikk amok med øks på et på et Twin Otter fly I Nord-Norge og Odd Eriksen overmannet mannen og ble en helt etter det da. Og det jo selvfølgelig, det må jeg virkelig si, at det skal han ha ære for, at han for all del. Men suksessen har vi skått litt I hodet på godeste. begge hodet, jeg må si. Det blir liksom sånne folk som klarer noe sånt, så blir det liksom at, har du gjort noe klart noe sånt, så liksom alt mulig, og da kan du liksom, ja. Han har ikke lært at Trond Giske å være diskret, nemlig der. Liksom. Nei, og han har visst nok tå ifølge... Ifølge enkelte, han må nå gå av som leder av fylkesrådet I Nordland fylkeskommune. Han kaller på grunn av en intern maktkamp, spesiell lederstil og så videre. Men roten til det hele, visst nok har gått rundt og skrytt av at han har hatt sex med alle de kvinnelige medlemmerne I fylkestinget I Nordland. Det sa jo mer om kvinnefolkene enn han da. Nei, men det må jeg si liksom. Når du kanskje har sagt om kanskje 2-3 stykker, og så har du sikkert fått tilbakemelding at dette bullshit, da burde du kanskje liksom første gangen ta seg I seg. Det minner meg litt om han Spitz, jeg var ikke Elliot Spitz som han heter, han amerikaneren, som viste bilder av underlivet sitt, som delvis sendte det til ulike kvinner, og får tilgivelse av velgerne, og gjør det en gang til. Det liksom sånn det Du sa, nei, det funket ikke en gang. Ja. Ok, kanskje jeg skal prøve et par ganger til. Let's try again! Ja. Var ikke det norske... Var ikke det Konrad også som gjorde det der? Konrad? Ja. Og så liksom... Sendte bilder av kuken sin til forskjellige kvinnfolk her I norsk. Konrad? Hvem Konrad? Ikke han heter? Ja. Ja, hjelp meg med hele navnet da. Konrad. Det ganske hvem du snakker om her, ja. Du vet hvem vi snakker med, Anders. Hvem Konrad? Konrad. Hæ? Han som tok bilder av kuken sin og sendte det til alle de der. Ja, hvem har ikke gjort det? Det så mange av det. Det bare... Nei, jeg gjør ikke det. Vet du hvorfor? For jeg vil at de skal faktisk være såpass som nærmere. Det sånn de finner hverandre I fineste Bergen Vest, det. Nei, men... I Fjellsio. Ja. Men altså... Martiniglass med russisk kaviar, så det bilder av underlivet, det Men uansett så det eksploderte denne saken her I fjor når en fylkestingsrepresentant fra Venstre faktisk, Mai Valle, gikk på talerstol I fylkestinget og detonerte bomben. Når faktisk en liberal venstrekvinne fra Nordland faktisk blir lei av griseprat, da det faktisk ganske drøyt. Da det ganske drøyt, for å si det mildt. Det tilfelle? Har han pult alle kvinnfolkene I fylkestinget? Nei, det har ikke vi noe bevis for, eller ikke bevis for. Det, altså han har tydeligvis... Jeg tviler litt på det at det mulig... Jeg kan ikke helt se for meg at det så mye realisme I det, men altså... Kan du vente noe godt sånn? Hei, du. Siden vi på Rik og skal fortelle deg en historie. Ah, jeg har vært og reddet folk på et fly. Skal du være med hjem og etter pizza og øl? Jeg har, jeg tok fra en øksa med bare nevven. Du flink til å håndtere øksa med bare nevven? Har du lyst til å bli med på oppe på hotellrommet mitt og vise meg hvor flink du til å håndtere en øksa med bare nevven? En skikkelig stor øksa, skal du hjelpe meg med skatta mi? Så skal du få litt pleie og omsorg etterpå, når du har vist meg hvor flink du og... Ta den mens det I lufta, vet du, det... Så det rett før vi stilte I kranen, da. Vil det være... jeg må visst foreta en nødlanding. Jeg må visst skolegge hele rullebanen her. Det visst nødvendig, altså. Så blir det ikke myk og god og trygg landing for noen av oss. Inntil landing. nå går jeg inn for landing her. jeg må iverksette nødprosedyr.
jeg må si hun det godeste Valle har jo litt baller som tar det opp fra talen og klarer å bli klubbet ned også. Du kjører faen meg på og men det greit, skal du virkelig ta det må jo være, ok, litt grisebra kan man ta på for å være faktisk her grenser i sånn sammenheng. Men du ser jo hva tendensen er når Petter Pilgaard faktisk sier at det alt for lite seksuell trakassering på jobb. Ja, ok, men hallo, ok. Nå skal jeg ikke forsvare noen av de to karene her, men Harald Eriksen har i hvert fall litt intelligens og har vel oppnådd noe i livet. Liksom. Pilgaard har stort sett... Han var heldig og klarte å ta ifra en øks av en fyr på et fly, liksom. Og så var han... Men det, nei, det var Pilgaard næringsminister. Har stort sett purt på TV. Ja, men det beste er jo at... Ikke med Ron Jeremy. Ja. Hva er likheten mellom Petter Pilgaard og han? Jo, han ene han sier at han har pult på TV, han andre han sier at han har pult hele fylkestinget. Jeg føler at det er egentlig det samme. Men det beste er jo at... Odd Eriksen har fått kjent for noe mer enn å kunne snakke grisprat. Ja, det, ja, det er det i hvert fall. Det skal han ha. Men det beste er jo at den incidenten om Mai Valle tok ordet på fylkestinget og sa dette her med at han hadde gått rundt og skrøtt på seg at han hadde hatt seg både her og der. Den innsetten kaller de bare for demningen som brast. Virker som jeg har litt sånn seksualisert språk i fylkestinget nå, sånn, ja, det var demningen brast når jeg gikk på talestol og sa det. Vet du hva jeg tror som er faktisk tingen her? Jeg tror det at hun var faktisk den eneste som ikke ble pult. At hun var sur. Og så er det ja, så bare, fisse, du går rundt og sier at du har pult alle sammen folk. Ja. Nei, ikke mer. Ikke mer. Jeg synes det dårlig. Nå må vi være litt seriøst. Det er ufint, og jeg tror ikke det er sikkert. Nei, det er sant. Det er sant. Jeg skal gi meg. Men jeg er veldig glad for en ting, og det er faktisk at det var ikke Bea som dekket den nyheten her. For kan du tenke deg, Bea? Det hadde jo vært demningen som brast. Det hadde vært, den kom ut og slapp den ut. Det var en eller annen penismetafor Bea hadde klart å komme. Ja. Men, Bea måtte nødt til å komme slengt ut til grisemetafor, en eller annen sånn sak. Ja. Men så kommer det frem over at noen har gitt seg fra politikken, og så viser det seg at Eriksen har hatt permisjon som industriarbeider fra bedriften Alcoa i Mosjøen siden 1989. Og så sier han... Betalt? Hæ? Betalt? Nei, selvfølgelig ikke. Men jeg har hatt permisjon, så sier han bare, i alle disse årene har jeg hatt en fantastisk arbeidsgiver som har holdt døra åpen for meg. Det er selvfølgelig bra. Selvfølgelig bra. Jeg har sikkert bruk for sine ferdigheter på en fin måte i Alcoa Mosjøen fra nå av. Men bare watch out ladies, watch out. Ja, men Odd Eriksen, husk på ikke gå rundt på lunsjen i første dag på nye tilbake på Alcoa og si at du liksom har hatt deg her og der. Det ta litt lærdom av dette her for å si det sånn. Du er sikkert en flink fyr, men altså ja. Jeg skjønner jo hva han vil frem til, det er jo alltid kjekt, altså, på en måte, blant kompiser, da, vel å merke. Ikke blant jenter, men gutter, dette er faktisk det som er reelt. Eller hold det til narspill med det bedrode. Uansett, den låten her er til deg, Right Said Fred, Too Sexy.